Hadi Bolu. Come on, little bird, your voice is like an angel's. Come on, little bird, when you sing your sweet melody. Come on, little bird. Fint, sett i gang. Da. Du tar det neste gang. Oi. Fy faen, dere suger, ass. Jævlig dårlig. Deg, men dette ser jo ikke ut som et fengsel. Det lurer kanskje på hvorfor jeg har tatt dere hit. Tre ranere som ikke hadde klart å rane en barnebursdag for godteri en gang. To dansere som ikke kan danse i takt. En løper som alltid kommer sist. Og en gutt som aldri, aldri får seg kjæreste. Mennesker med ulik bakgrunn, men som har én ting til felles. At vi er tapere. Alle sammen. Men det er det slutt på i kveld. For i kveld er det taperne som skal feires. Cause I swear you stole my heart.